Vi nå I Hunderfossen, og det olympiske bob- og akanlegget oppe. Her har det vært krig om hundredeler siden OL I 94, da det var tights og skarpe meier som ble brukt. Nå en av de siste treningsdagene for året, og jeg har fått muligheten å bli med og kjøre ski ned banen fra toppen. Jeg har aldri kjørt ski I en bobbane før, men det klart det klink is fra topp til bånd. Det kun en vei ned, så det høres jo relativt lett ut, men... Se for meg at det skal bli spennende å teste ut, uansett. Klar! Ses I bånd!